velmøtt til denne første delen av medietimen og til utdeling av Kulturdepartementet sin nynorskpris for journalister. Jeg heter Solveig Barstad og er så heldig å få lov til å dele ut denne prisen. Føremålet med Kulturdepartementet sin nynorskpris for journalister er å fremge bruk av nynorsk i media og årlig ære en dyktig journalist som er et føredømme for andre. Prisen blir gitt til en journalist som har utmerket seg ved bruk av levende og god nynorsk i norske medier, og som gjennom arbeidet har gitt nynorsken status og innpass på nye områder. Prisen den ble første gang delt ut i 2006, så det er som 14. gangen det blir delt ut i år. Og i år så var det 23 nominerte til denne viktige prisen, og det var svært mange gode navn på lista. Med meg i juryen så har jeg Øystein Vangsnes som sitter der, og Inger Johanne Sveterbakk som sitter forrest der framme. Og vi var altså ikke i tvil om at årets vinner fortjener akkurat denne prisen. Kulturdepartementets nynorskpris for journalister for 2019 går til Kjersti Mjør i Bergens Tidende. Og i grunngjevingen så heter det. Kjersti Mjør har en særegen journalistisk stemme som har sett sterkt preg på Bergens Tidende gjennom mange år. Sakene henne er preget av stor varme for mennesket, nysgjerrighet og humor. Språket til Kjersti Mjør er klart og presist. Hun kan få fram dramatikk og kjensle uten store ord og utbroderinger. Setninger er ofte korthogde med litterære kvaliteter. Når du leser en lang sak av Mjør, da kan det kjennes som å lese en liten roman. Et særlig kjennemerke ved Mjør-journalistikk er at hun går djupt inn i historiene sine og stiller viktige spørsmål. Der andre journalister stopper når aktualiteten har gitt seg, så har hun flere ganger gått videre og utforsket historier bak historier. Hun har en særlig evne til å skildre folk og deres liv og lagnader. Prisvinneren er en av landets beste portrettører. Det viste seg ikke minst gjennom podcastserien «De 15 mest vestlandske vestlendingene» som Bergens Tidende hadde i fjor. Det er flere som har vært involvert i prosjektet, men det har et sterkt avtrykk av Kjersti Mjør sin journalistikk. Humor, varme og dypne preget intervjuer. Ingen skildrer vestnorsk liv som Kjersti Mjør. Hun får tagale haringer i tale. Hun får tytete bergensere til å tenke. Og etterpå skaper hun ordkunst av det hun finner, og gjør historiene nære og relevante for alle. Gratulerer, Kjersti. Kom frem og ta imot en pris på 50 000 kroner, og et kunstverk av selvsagt Oddvar Thorsheim. Hei, han, ja. Hei. Det heter Eva Slanger, og det er ikke noe apropos til noe som helst. Tusen takk. Og her er diplom, ja. En bevis, og selvsagt en blomsterkast. Vi har ikke noe flere hender igjen. Ja. Vi må holde den her. Sånn skal jeg ta det for deg. Står den her så lenge. Da kan du få lov til å få ordet. Ja. Ja, når jeg hører grunngjevinger til juryen, så må jeg si som Ivar Aasen, han skal ikke rose seg selv, han som god ros vil ha. Så flotte ord kan bli rent mye for en haring, men samtidig er det jo fantastisk å bokstavlig talt bli satt pris på for hverdagsdrevet. Det er ikke alle forunt, det vet jeg, og jeg kjenner meg velsignet. Men som mottaker av Kulturdepartementet sin pris til nynorsk skrivende journalister, så må jeg jo drive litt selvransaking. Jeg identifiserer meg som journalist, ja visst, men i hva grad identifiserer jeg meg som nynorsk journalist? Motsatsen må jo da være en bokmålsjournalist, og det er et ord jeg knapt har hørt i bruk. Men jeg er klar over at mange tenker på meg som en nynorsk journalist. Jeg har, dette er vel ikke dagen for å være beskjeden, fått et par journalistpriser før. Det har ikke vært nynorskpriser. Og det har jeg faktisk vært ganske fornøyd med. Selv om jeg skriver nynorsk og tilhører et mindre tal, så kan både språket mitt og jeg være konkurransedyktige i møte med en majoritet, altså de journalisterne som skriver på bok.
Men så går det litt for tid, folk husker ikke helt hva priset det var, så sier de, ja, du fikk jo en sånn nyårspris, du. For sånne som meg blir ofte så tett forbundne med språket vårt, med nynorsken, at vi blir plassert i en bås der skriftspråket trumfer innholdet. For en journalist så er jo ikke det helt uten ambivalens. Og som hun en gang sa, den gode Linde Eide, så er det så mye pisking og raupenner i nynorskværet, og ofte slik mangel på kjærleik fra utomværet, at en nynorsk journalist kan få lyst til å slenge seg på bokmålstoget. Durer frem på skinnene, konsentrerer seg om sak, avsløringer og vinklinger, alt dette som tilhører journalistikken, og ikke norsktimene eller målstrien. Og så er det disse ordene, vet du, som ikke gjør det livet lettere for en nynorsk reporter. Du har eteforstyrring, og du har hjerneskaking, og du har vasshoved. Det siste har jeg gudskjelov ikke skrevet en sak om før Rebels. Og til og med navnet på Fedrelandet, dette selve symbolet på at vi er et tospråklig land, kan gjøre de beste blant oss schizofrene. Norge eller Norge? På nynorsk er jo bare Norge lov. Men Ingvild Bryn, profilert nynorsking i NRK, og inntil nylig også vikarierende språksjef i NRK, kjente at det butta imot og følte sterk dragning mot Norge. Og da hun jobbet som korrespondent i USA, så tenkte hun at nå var hun så langt hjemmefra at hun kunne vel si Norge. Og det gjorde hun, helt til NRK-veteran Olga Meier ringde og sa at hun skuffet henne sånn når hun ikke sa Norge. Etter hvert så sto Ingvild seg til ro med at den aldrende Olga sikkert gikk og la seg rundt kveldsnytt, så hun sa Norge i Dagsrevyen og Norge i kveldsnytt. Men det legges til at i dag er Ingvild konsekvent og sier Norge. Jeg er ingen nynorsk helgen. Jeg har vært utru mot rettskrivingsnormer, og jeg har gått i kompaniskap med djevelen. Jeg har tenkt som så at jeg har lært to språk, at de ligger i min verktøykasse, og at noen ganger er det allerede skiftet stova en liten stund. Jeg har innimellom funnet det enklere å sitere riksmålstalende erkebergensere på deres eget språk, og av og til når du sitter på desken og det skal gå fort, og det skal gå i full fart, ja, så er det da avhengig av kjelden rett nok, så kan det være at det går litt kjappere på bokmålet. For du kan ikke på samme måte gå på autopilot på nynorsk. Floskler og vendinger som du fort slipper unna med på bokmål, de oftere avslørt på nynorsk og ser litt kleint ut. Kanskje kan en si at det nynorske mediespråket er mer transparent. Og kanskje blir det bedre fordi det krever mer arbeid og større medvet å skrive god nynorsk, i alle fall for meg. For det er så mange valg å ta, det er så mange bøyingsformer å velge mellom. Jeg er for all del glad for valgfridommen, men samtidig så er det en tankekross at også en som etter hvert bør kunne kalle seg en profesjonell språkbruker og nynorsking, slår opp og slår opp hele tiden. En ser best med sine egne øyne, sa Ivar Aasen. Og når det nynorske nyhetsspråket er på sitt beste, så er det aktivt og konkret, det er entydig, det er rett på sak, og for min del gjerne korttogd. Og som en journalist som skriver på nynorsk, for det er det jeg vil kalle meg, så oppfatter jeg verden gjennom språket jeg uttrykker meg på, og det er der jeg leter etter røyst som i min egen. Det er jo ingenting som slår og kysser med sin egen tunge, og jeg er utrolig takknemlig overfor han som gav oss vårt eget språk. Så først på takkelisten min i dag, det er, der står altså Ivar Aasen. Takk, Ivar. Og tusen takk til Kulturdepartementet som deler ut en pris som synliggjør nynorsken som mediespråk. Det er viktig, og det tvinger oss til å reflektere over hva det er med dette språket vårt. Takk til NRK, som opprettet en ordning for nynorskpraktikanter, slik at jeg fikk foten innenfor dørstrekken. Takk til arbeidsplassen min Bergens Tidende, et både tradisjonsrikt og moderne mediehus, der journalister får skrive på det skriftspråket de vil.
Og tusen takk til juryen, som mener at jeg er en verdig vinner av en så gjev pris. Det gjør meg audmjuk og aller mest stolt. Stolt av å stå i en tradisjon av kvinner og menn som helt siden Vinje har skildret og rapportert fra samfunn, politikk, økonomi, fra hverdagene våre på nynorsk. Tusen takk. Ja, disse stolene litt sånn, kan bli litt spennende. Plutselig ligger vi inne i lærheten. Ja. Jeg ble helt rørt deg nå, altså. Tusen ja. Takk. Men det jo kjekt når noen blir glad for å få pris. Du, du får tage alle haringer i tale og tyte til bergensere til å tenke. Og det litt av en bragd, særlig det siste, men jeg mener. Hvordan skal du fram for å få til det? Nei, jeg tror kanskje at det rett og slett fordi at jeg nysgjerrig på folk. Og når noen setter seg ned overfor deg og spør deg om deg og livet ditt og det du har opplevd, så det noe med det. Altså, det jo ofte som jeg trykker på en knapp. Det ikke ofte det skjer i livet ditt. Sant? Så nei, jeg tror det ved oppriktig forveten på folk, hvem de er. Og så la de få snakke ferdig. Du lytter rett og slett. Ja. Men du skildrer hverdagen på Vestlandet veldig godt. Og hvordan jobber du for å prøve å finne liksom, de gode historiene i det litt hverdagslige? Nei, altså, historiene og sakene, de kommer jo fykende fra alle kanter, som vi vet. Sant? De kan ligge i offentlige dokument, det kan være noe du overhører i lunsjen eller i samtale med en nabo, sant? Og så gjelder det jo liksom å prøve liksom å krystallisere ut hva er det dette egentlig handler om. Og det gjør jeg ofte når jeg setter meg ned. Hva er det dette egentlig handler om? Mm. Sant? Og det er jo ofte å finne det der vesle i det store. Kanskje også det store i det vesle, som disse brødene fra Strandebarm. Ja, for det er et godt eksempel her. Gjør meg handla, de bror. Kan ikke du kort fortelle, for de som ikke har lest den artikken, for de av oss som har lest den, vi husker den nemlig. Hva handler den om? Det handler om to tvillingbrød fra Strandebarm i Hardanger. Den ene har en hjerneskade, han andre har en briljant hjerne. De vokste opp ved fjorden for seg selv med en far som var en fattig lyriker og en mor som var i kokka fra Austevoll. Og han Arnbjørn, da han som har en hjerneskade, han bodde jo på Vestlandsheimen i mange år på en stor institusjon. Men til slutt så ble familien enig om at han måtte få lov å komme hjem samtidig som foreldrene blir syke og dør. Og da er det Germund avbryter sine realfagsstudier i Bergen og kommer hjem for å jobbe på sagbruket og ta seg av Arnbjørn. Så det er en veldig sterk og vakker historie om familie, sant? Mm. Ja. Og disse her var vel kanskje av den tagale typen, eller? Ja. Ja. Jau. Ja. Ja, det var ja. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Nei, hva sier han? Germund, han er en beskjeden kar, da, selvsagt, sant? Men men også fortelljende, det vil du si da. Ja. Jeg anbefaler folk å lese den artikken, for det er en veldig, veldig fin historie. Og så har du en av oss, ja, den karen i Bergen som alle så i gatebildet, men bare gikk forbi. Ja. Ingen som har bodd i Bergen de siste 40-50 årene har unngått å se Smiley på gato, der han har prøvd å bomme en krona. Eller fyr, har du en krone, stod han og sa. Høg og lang og lukta vondt, og folk gikk i sirkel rundt han. Og jeg husker jeg sa ofte til kollegaene mine at du må lage en sak på han og Smiley, for det er sikkert på en god historie. Men det var jo ingen av oss som orket egentlig helt tanken på det, fordi at han var jo Smiley, og han lukta vondt, og han var veldig spesiell. Da. Så døde han, og Bergens Tidende omtalte det, og da
såg med hvordan kommentarfeltet bare bruste over av helsinger fra de som hadde sett han. Mange hadde jo også snakket med han og stoppet opp. Han hadde vært en del av byen vår i 60 år. Gatebildet. Så, Og så er det at du ikke bruker store ord og utbroderinger selv om dramatiske ting. Det en annen historie som ikke vi har bilder av her, men som handler om en kvinne som hun setter fyr på seg selv. I denne artikkelen så er det helt nøkternt fortalt det som skjedde. Får du bedre fram dramatikken ved å være nøktern? Ja, altså når dramaet er så stort som det, så trenger en jo egentlig ikke male det ut heller, sant? Det ligger i sakens natur. Så ja, tror det svaret mitt på det. Men litt redd for store adjektiv, det jeg nok, ja. Hvorfor det? Nei, jeg synes at historiene kan fortelle seg selv, uten at det skal stå og peke hele tiden på. Nei, hører det hva han virkelig sier, sant? Ser det hva han virkelig har gjort. Det skal tale for seg selv, ja. Vi snakket sammen litt før, og du var litt inn på det i talen også, men du brukte ikke det ordet, men du, til meg sa du at det, nynorsken har et bullshit-filter. Sa jeg det? Ja. Ja, ok. hva mener du med det, egentlig? Du ikke slipper unna med... Ja, det kanskje litt av det som jeg sa i talen, at du kommer faktisk unna med ganske mye på bokmål, for det, vi er vant til å se de seiemåtene og vendingene, og vi får det jo intravenøst inn hver eneste dag. Mens på bokmål så blir det oftere avslørt på et vis, altså at hvis du prøver det på noen snarveger, eller... Ja, jeg mener at det er mer gjennomsiktig, da. Jeg vet ikke om det er det for et trenet øye, i alle fall. Så opplever jeg det slik. Og språket må jo være mye mer aktivt, og du må gå rett på. Du kan ikke drive med så mye omskriving med to-do som du kan slippe unna med på bokmål. Det er min opplevelse da. Men betyr det at det er enklere eller vanskeligere å skrive nynorsk? Jeg synes det er vanskelig. Men jeg synes jo det er vanskelig å skrive, altså. Det er kanskje derfor du skriver godt, og fordi du synes det er vanskelig betyr at den jobber med deg, ikke sant? Jeg synes det er vanskelig å skrive bokmål også, ja. Jeg synes det bare blir vanskeligere og vanskeligere. Men du var jo litt inn på det også i talen. Det har jo hent seg da, det ikke sikkert at den forsamlingen her synes at det helt i orden, at du skriver litt på bokmål også. Mm. Og du var inne på litt sånn at det har med tempo og sånn å gjøre. Men også når du skal formidle, så du synes jeg riksmålsbrukerne, liksom, at det blir feil å sitere deg på nynorsk. Ja, jeg var ute og labba på det store godset til Bjarne Riber, en av de rikeste mennene i Bergen, som nå er 82 år og skal selge heimen sin, og som virkelig har tilhørt det høye borgerskiktet i Bergen gjennom 82 år. Han kom som fattig adoptivbarn til Bergen i sin tid, og det er jo en fantastisk historie av hans liv. Men der merker jeg at hvis jeg skal drive og omskrive hans talemåter og hans formuleringer til nynorsk, så måtte jeg ha jobbet tre ganger så hardt. Altså. Så det er jo kanskje også av og til å velge litt minst motstandsveg, også, men jeg føler at jeg formidler han bedre gjennom hans språk enn gjennom mitt. Så der er det jo hvem sitt, hva slags hest skal en satse på her? Sitt eget eller den som du skal skildre? De få gangene jeg blir intervjuet på nynorsk, eller blir intervjuet, så har jo jeg bedre jo alltid om å bli sitert på nynorsk, fordi at det er det er jo der jeg er, sant? Mm. Så for å fortelle hans historie, så må du bruke hans språk, på en måte? Ja, for nå skal jeg sitere han så mye som jeg gjør, og kanskje også sitere det sosiale skikt, eller skildre det sosiale skikt i Bergen. Da. Men her vil jo mange sikkert være veldig uenige med meg, og det er mange måter å gjøre det på. Mm. Og det krever god tid, da. Mm. Det har en jo ikke alltid. Nei, vel det? Nei. Men jeg har alltid tenkt at det må være lettere å være nynorskbruker på Vestland enn Østpå, men på den andre siden så er det erkebergenserne. Jeg har ikke vært så alltid like begeistret for nynorsk. Nei, har du fått merke noe til det, eller? Like jeg skal ikke skryte på meg at jeg har fått mange telefoner, men et visst trykk er det jo alltid. Jeg har en kollega i NRK som fortalte at hun skulle ha vakt på 17. mai, og da ringer den bergenser inn 16. mai og sier at i morgen på selveste nasjonaldagen så må vi få slippe nynorsk. Så det ligger der enda, men det er blitt mye bedre, men jeg har jo
opplevde å bli omsett på desken i Bergenstidene, sant? Fra nynorsk til bokmål. Jeg har blitt med i Skipsted Avis, jeg har blitt omsett fra nynorsk til bokmål i Aftenposten og så videre. Men det skjer ikke lenger, så det tror jeg er tid som er forbi. Det er veldig... Så det går jo på fram. Ja, men det er jo veldig rart å drive og omsette en ferdigskreven tekst, og i alle fall i Bergenstidene. Hvorfor gjorde jeg det? Nei, det var en oppfatning om at det som skjedde på Brusteinen i Bergen, det skulle vi på bokmål, og det var jo veldig avhengig av vaktsjefene da. Sant? Hvem som snøfter til deg, og hvem som synes det var helt greit. Ja, er det sånn at det har vært en slags kamp innad i Bergenstidene på det språklige? Ja, men ikke uttalt. Ofte lugget litt mellom folk og mellom stoffområder og så videre. Men at det har vært, at det har lugget, det tror jeg nok, sant? Og det gjør noe med deg som nynorsking da, og opplever det. Men jeg merker at den generasjonen som kommer inn nå av unge folk som bruker nynorsk, de skriver nynorsk med rak rygg og tar det som en selvfølge. Og de bruker nynorsk, og det er jo veldig flott. Og noen av de mest markante kommentatorene og skribentene i Bergenstidene, de skriver nynorsk. Så det er en del av varemerket vårt. Så det har blitt lettere da? Ja. Jeg skal ikke si at det alltid har vært så vanskelig heller, sant? Men det har jo alltid vært litt sånn, ja, det har ligget der liksom, uttalt i perioder. Humor da, hvor viktig er det som virkemiddel? For å fortelle historien? Ja, det er jo kjempegreier hvis du får det til. Nå er jo jeg ingen humorist, altså, det må jeg jo bare si. Men prøv å dyrke det der du kan finne det, det er jo en døråpner til leseren. Og så har du jo da, du skriver jo ikke men du, bare, men du har jo også, du har jo jobbet radio før, og så har du da laget denne podcast-serien om de 15 mest vestlandske vestlendingene, og fått på en måte nynorsken inn i podcast-universet også da. Er det viktig at det kommer fram i sånne plattformer? Ja, for det, podcast det er jo de unges plattform, eller medium, eller hva man skal si, så det er jo klart at det er egentlig et veldig godt poeng som jeg ikke har tenkt på, at nynorsken også er å høre der. Ja. Det er en veldig bra serie, jeg tror jeg har hørt nesten alle, og det var jo vanskelig sikkert å gjøre utvalget, men det hadde dere jo fått noen eksperter til å gjøre, var ikke det sånn? Det setter vi ut til en jury, ja. Ja, for hvem, å finne 15, liksom, ja, Ivar Aasen er selvsagt med, bare. Ja, ja, han er den eneste som er utenfor nedslagsfeltet til Bergens Tidene, da. Vi har jo Bergen og, nei, Hordaland og Sogn og Fjordane, men vi er jo ferdig med å monopolisere Vestland nå, så vi avgrenser det til det, men vi kunne jo ikke lage en slik serie uten at Ivar Aasen, mann som ga Vestlandet og resten av landet et språk, en av episoderne. Mm. Men da lurer jeg på da, det var 15 stykker der. Hvis du skulle velge, hvem er den mest vestlandske av disse 15? Er det Ivar Aasen, eller Einar Førd, eller er det Jon Foss, eller Ingrid Espelid Hovig? Det er jo på et vis alle ihop da. Men hvis du spør meg hvem jeg som vestlending kjenner meg mest igjen i, så tror jeg nok at jeg vil svare Jon Fosse. Først har du bøkene hans der, det liksom surkler og pipler og regner og stormer og bles, og folk går inn i fjordbottnene og snakker i enstavelsesord til hverandre. Og samtidig så har du Jon Foster som person da, som er en veldig sånn vestlending. Haringen i meg kjenner jo igjen han da, og sånn, jau da, nei da. Jau da, han er utrolig god på small talk. Og så er han utrolig konkret, altså han er en veldig sånn praktisk mann. Jeg husker jeg møtte han på en fargehandel i Åsane for mange år siden, og jeg skulle male altangolvet mitt. Så stod man og snakket litt om det, og så møtte jeg det et par år senere. Jeg kunne sjekke med altangolvet, som jeg for lengst hadde. Så han er veldig til stas i den konkrete hverdagen også. Da. Ja, det var også, for det var veldig bra episoder å være på vei ut for å besøke han og snakke med han. Hvordan forbereder seg for å snakke med Jon Fosse? Nei, vi var jo supernervøse, for han hadde egentlig sluttet å gi intervju, han hadde sluttet å lese dikt offentlig, han hadde egentlig sluttet med alt, han hadde sluttet å drikke, han hadde sluttet... så han... Men så, som han sa etterpå, ja, det lurte meg ut på med dette vestlandske, da, så han hadde sagt ja da. Men
Men Jo Fosse jo en sånn Ola H. Hauge-type, sant? At de har ord på seg for å være tagale og tause og innadvent og går der og gneger på disse ordene. Men begge to jo slik at også Ola Hauge, hvis du trykker på en knapp, så kunne de prate som en Fosse, kunne prate som en Fosse i timesvis. Og sånn jo litt Jon Fosse også. Han en veldig likende skar, altså. Så den tagare har ingen är så tagare, det bara det bara till synlåtande. Image fort. Så har jag ett sånt spörsmål som jag liksom jaktar lite på. Vad är det finaste nynorskordet? Ja, det finaste vet jag inte. Beste, ja. Det är så många flotta ord. Det är kärleken och det är hugnaden, åtgaumen och oppletten. Opplett er et godt ord. Jeg tenkte at hvis jeg skal lande på ett ord, så lander jeg på to bokstaver. Jeg. Ja. Hvorfor det? Fordi det jo selve jeg til språkbrukeren, sant? Det jeg som skriver, det jeg som forteller, det jeg som ser og opplever. Tenk på dette bildet av Ludvig Eikås, som alle har sett, der står sånn jeg med snirklete bokstaver, lager denne her sunnfjoringen, jølstringen. Alltid lurt på hva som historien bak det bildet, hvorfor han skrev jeg. Han snakket jo østlandsk da, i sine voksne år, men hva, ja, det ville vært helt umulig for meg å lage et slikt bilde. Jeg. Ja. Og fremtiden til nynorsk og nynorskjournalistikken, hvordan ser det med den? Jeg tror det skal gå helt fint med. Jeg tror på den. Mange som skriver nynorsk, og det... Jeg tror for eksempel i en by som Bergen, som har vært konservativt imot nynorsk, tradisjonelt da, der også tror jeg bergensere leser nynorsk på et helt annet måte i dag enn de gjorde for bare noen 10 år siden. Så det er noe som skjer. Det er veldig bra. Tusen takk, og nok en gang gratulerer med pris. Selv takk. Takk til begge to. I forlenging av prisutdelingen så skal vi få en debatt om nynorsk i media i dag og i fremtiden. Først så skal vi få en innleying ved direktør i Nynorsk Kultursentrum, Per Magnus Finnanger Sandsmark, som skal snakke om hvordan han leser den nye mediemeldingen. Vær så god. Det kan være... Sånn. Det kan være over 500 000 nynorskbrukere i Norge. Det gjør nynorsk til et uvanlig stort språk i verden. Men som brukerne av de fleste språk lever nynorskbrukerne tett på et annet dominerende språk, i vårt tilfelle bokmål. Den gjeldende norske språkpolitikken er klar. Både bokmål og nynorsk skal være samfunnsbærende språk i Norge. Det er de i stor grad, i alle fall formelt. De er i bruk i barnehagen, skolen, rettsvesenet, offentlig forvaltning, næringsliv, kunst, media og i privatlivet. Samstundes er det enklere å være bokmålsbruker enn å være nynorskbruker. Språket er synligere, det er mindre markert, og det er mer dominerende, både geografisk og tematisk. I mediestøttemeldingen blir mer av mediestøtta flyttet fra riksaviser til lokalaviser. Isolert sett kan det se bra ut for oss nynorskbrukere. Det kan føre til bedre rammevilkår for avisa Møre, Bø Blad, Suldalsposten, avisa Hordaland, Fjuken og Misunningen. Ottar Grepstad skriver i avisene som utvider Norge at den nynorske spesialiteten er lokalavisene. Omlag ei av 4 aviser er redigerte på nynorsk. Opplagstala er ikke all vera, men disse avisene er med på å gjøre nynorsk til et språk
for alt I lokalsamfunn over hele Sør-Norge. Samstundes tyder denne omfordelingen fra riks til lokal at vilkårene for de tospråklige riksavisene blir vanskeligere. Nasjonen, vårt land, klassekampen, fiskeribladet Fiskaren og Dagen med på å gjøre nynorsk til et språk for mange ulike tema om internasjonale og nasjonale problemstillinger. Det tek et språkpolitisk ansvar som ingen andre riksaviser I nærleken av. Sammen med de tospråklige regionavisene Bergens Tidene, Stavanger Aftenblad, Sunnmørsposten, Varden, Telemarkavisa de med på å spreie nynorsk til mange og over store områder. Det viktig, det med på å opprettholde språket som et språk for alt. VG har en helt grei nynorsk del I VG TV. TV 2 har også det I nyhendesendingene sine, men ingen av disse tek særlig ansvar for nynorsk tekst på internett eller for VGs del I papir. Den eneste eitspråklige riksavisa, Dag og Tid, har også vanskelige kår, og det kan bli vanskeligere I åra som kommer. Omfordelingen fra riks- og vekepresse til lokalaviser gjør potten mindre. Samstundes arbeider Morgenbladet for å bli flerdagersavis, og Dagbladet Plus har søkt pressestøtte. Også flere rene nettmedium arbeider med denne type søknader. Nynorsk har blitt noko premiert, men det ser ut til å ha blitt mindre premiert I mediestøtteordningene de siste årene. Det synd. For norsk språkpolitikk klar. Regjeringspartiet skriver I merknadene til kulturmeldingen «Flertallet positive til at meldingen anerkjenner rikdommen Norge har med to norske skriftkulturer og skriftspråk, nynorsk og bokmål. Flertallet mener at I arbeidet med den kommende språkloven og språkmeldingen det viktig med målrettede tiltak som bedrer situasjonen for nynorsk og nynorskbrukerne som I mindretall. Intensjonene om nynorsk I kulturmeldingen ikke følt opp I mediestøttemeldingen, men I stortingsbehandlingen kom det inn et krav om at nynorskavisene ikke skal komme svekka ut av endringene. Førebels det likevel lite som tilseier at det med den gjeldende mediepolitikken skal bli mer nynorsk I mediesektoren. Rett og slett av de en har glemt å tenke på nynorskbrukerne når en har laget mediepolitikken. Det synd, for mediemangfoldet hadde også blitt styrka av større språklig mangfold. NRK har et nynorskrav, ikke fordi 25% av folk nynorskbrukere, men fordi det for lite nynorske media, og også nynorskbrukerne har demokratisk rett til å bli opplyst og underholdet på eget skriftspråk. NRK har aldri nådd disse måla, og det når det svakast på internett. Og det varierer veldig ut fra sjanger, geografisk område og målgruppe hva del innhold det på nynorsk kontra bokmål. Over tid bør det gjelde alle saksområder, sjangrer, slik at det språklige mangfoldet virkelig blir synlig. Så mens den førre bolken avslutter med at det god fremtid for den nynorske medieståa, så legger jeg frem noe et mer pessimistisk bilete, og så blir det noe en samtale som Heidi Fagda skal leie. Ja. Hallo, alle sammen. Kan du høre meg? Ja, vi startet med litt orkester. Der var jeg. Flott. Bra. Jeg heter Heidi Fagna. Jeg jobber I NRK før, og nå lærer jeg opp nye journalister på høgskolen I Volda. Unnskyld, på høgskolen I Volda. Her har jeg med meg Kjartan Helleve, som daglig leder I Kringkastingsringen. Hanna Relling Berg redaktør I Sunnmørsposten og nyslått styreleder I redaktørforeningen.
Og så det jo mye snakk om 25%, så vi måtte kvotere inn 25% bokmål til denne samtalen. Så der har vi kringkastningssjef Tor Gjermund Eriksen. Denne her kulturmeldingen, den kom først. Den nevner nynorsk 3 ganger. Slår fast at det en rikdom at vi har nynorsk og bokmål. Bokmål og nynorsk er under press fra engelsk, og nynorsk er på ulike måter under press fra bokmål. Det de 3 tingene som står. Deretter kom mediemeldinger som bare nevner nynorsk 1 gang, og det fordi jeg nevner nynorsk pressekontor. Når du tar på deg nynorskbrillene dine, Kjartan Helleve, hvordan leste du mediemeldingene? Akkurat så todelt som både Per Magnus og Kjersti snakket om. For det første så det helt fantastisk, synes jeg da. Vi var veldig lettet for at NRK fikk samme lignende rammevilkår som de hadde før, som utrolig viktig for den nynorsk nasjonaljournalistikk. I ettertid så har jo, og ser lest nøyere, så det nettopp det punktet med at nynorsk språk ikke problematisert i det hele tatt, ikke veldig sunt, kan du si. Så vi saknet et punkt om nynorsk, samtidig veldig glad for at rammevilkårene for NRK ikke ble svekket. Hva mener du burde stått om nynorsk? Da burde du på en eller annen måte få problematisert hva er vilkårene for nynorsk journalistikk i dagens samfunn. Altså en eller annen noen tanke om det, for det står mye fint om norsk media sin funksjon som samfunnsbygger og for det norske demokratiske samfunnet og ja, som er jo helt sant, men mindre om funksjon norsk media har som språk, ja, hvor viktig norsk media er for språket da. Ja, jeg har med et sitat fra mediemeldingen. De kommersielle media og NRK er sammen avgjørende for å sikre et bredt og mangfoldig norskspråklig medietilbud. Sitatslutt. Hvorfor er ikke formuleringer som disse tydelige nok? Nei, fordi at det er sånn generelle, hva skal jeg si, det sier nesten seg selv at hvis du støtter, altså alternativet hadde du hatt altså at norske medier skriver på engelsk, så det er selvsagt at de skriver på norsk. Og en sånn formulering vil bare si at ja, vi støtter noe som gir ut ting på norsk språk. Nynorske bokmål kan jo tenkes, altså i et fiktivt univers, så er det to likestilte språk. Det er ikke situasjonen. Bokmål er det dominerende språket, nynorsk er et mindretalsspråk. Det må særegne tiltak for å løfte fram nynorsk journalistikk. Sett meg bare litt bak, jeg synes jeg kom litt sånn med ryggen til. Du Berg, hvordan las du mediemeldingen? Er det min som bråker litt her? Ja. Først og fremst veldig glad for støtten til de minste lokalavisene. Men den har en stor mangel i forhold til resten av mediebildet. Så vil jeg si at innledningskapitlet til mediemeldingen er en fantastisk beskrivelse av av avisenes rolle som grunnlaget for demokrati, og det å virkelig bli klar over den demokratiske rollen de har. Når jeg satt der og hørte på prisvinneren fra Bergens Tidende, så synes jeg hun er et fantastisk eksempel på hverdagsbruk av nynorsk. De store regionavisene er ikke nevnt. Det er null tiltak for lokalavisene og regionavisene, som er ikke det aller minste. Og det at det blir flyttet støtte fra de riksbærende meningsavisene, er også et stort tap. Så det å se at vi har en fantastisk flora av små og store aviser i Norge, som sikrer en demokratisk struktur. Det handler om hva slags samfunn vi skal ha i fremtiden. Og da etterlyser vi tiltak som sikrer finansieringsgrunnlaget, både for regionavisene, som er nevnt her, og for de riksbærende avisene, gjerne generelle tiltak som gjør at vi kan utføre det oppdraget vi har, og også på den måten stimulere de avisene som i dag bruker nynorsk og er tospråklig. Alle som har nevnt det her, både Bergens Tidende, Stavanger Aftenblad, Haugesunds Avis,
Klassekampen, Nasjonen, viser i praksis at nynorsk er et fantastisk språk. Men i hvor stor grad er det opp til politikerne å legge seg opp i språkvalget i avisene? Nei, det er helt klart redaktørens ansvar. På samme måte som redaktøren i Møre Nytt skal ha full frihet til å kun skrive nynorsk, så må redaktøren i Dagbladet ha frihet til å velge å skrive bokmål. Så den friheten må ligge der. Samtidig så går det an å stimulere og vise, spesielt de som bruker begge språkene, stimulere til mer bruk. Og jeg gleder meg over at det stadig flere aviser også viser vilje og ser verdien av å bruke nynorsk. Det er ikke tvang, det er fridom, for det er et fantastisk språk. Hvordan leser du mediemeldingen, Eriksen? Nei, altså, det jo ingen tvil om at altså, regjeringen... jeg jo enig i alt Hanna sier her, for øvrig. At det flere perspektiver i mediestøttemeldingen, og det klart at utgangspunktet her jo... Vi kan snakke om samisk språk, de ulike samiske språkene, vi kan snakke om dialekter, vi kan snakke om nynorsk og bokmål. Poenget jo at på det overordnede planet så det jo spørsmålet om vi skal ha en levende norsk kultur. Altså det en bra ting at alle vi kan glede oss over det beste innholdet, beste dramaseriene fra hele verden til enhver tid, men det stiller hele norsk kultur. Språk, identitet overfor noen utfordringer. Altså jeg ikke moralistisk, det bra at folk kan glede seg over dette tilbudet, men det gjør at vi må ha en enda bredere og enda mer målrettet politikk. Og hvis liksom de norske mediene generelt mister posisjon, så kan vi diskutere nynorsk til vi blir blå i trynet. Det kommer ikke til å hjelpe. Fordi at det liksom på det store planet handler om det, og så skal vi likevel være opptatt av de ulike problemstillingene. For NRKs del så har jo regjeringen gjennomgått vårt oppdrag, og de jo tydelige på at vi i vår NRK-plakat, i motsetning til andre redaktører, så det ikke opp til meg da å bestemme en del av språk, en del av musikkvalgene. Vi har jo cirka 50 krav i NRK. Som ikke er opp til redaktøren, men som jeg har, som jeg på en måte elsker at vi har. For det derfor vi til. Det handler om norsk musikk, det handler om 25% nynorsk, det handler om samisk, det handler om at vi skal ha et kringkastingsorkester. Og hele den rekka. Og det har regjeringen gjennomgått, og de holder fast ved det språkkravet. Det opplever jeg at det ikke har vært noen diskusjon om. Så jeg har lyst til å si at det liksom... noen positive tendenser og noen utfordrende. Da vi målte sist hva publikum mener om språk i NRK, så det ingen tvil om at det en dramatisk forbedring av toleranse for ulike dialekter. Og riktig nok så får jeg av og til brev, men de altså fra eldre og eldre mennesker og mer håndskrevet, de som ikke liker nynorsk. Det sjeldnere og sjeldnere bare på de 6-7 årene jeg har vært der. Altså toleransen for det språklige mangfoldet, både skriftlig og muntlig, større i Norge nå. Og det opplever jeg at, jeg håper i hvert fall at vi har en del av æren for det, at vi har bidratt til det. Og så tenker jeg at så det positivt. Det mener jeg, og det et grunnlag for at dette kommer til å gå bra. Da. Så jo ikke jeg så veldig glad i, egentlig jeg ikke så glad i det 25%-kravet, men jeg forsvarer det veldig, du har det der, for jeg har ikke funnet noe bedre mål. Men ikke sant, 25%, hva det? Det sendeflaten? Det timene? Det publikum? Om natta eller dagen. Altså vi må ha lyst til å oppnå det 25% målet på en måte som bidrar til språklig mangfold og bidrar til å styrke nynorsken. For hvis målet bare var å oppnå 25%, så kunne vi tekste om natta og inkludere de små radiokanalene våre, og egentlig hadde det ikke hatt så stor betydning. Vi diskuterer jo dette. Så 25%, vi må liksom ikke se oss blinde på det, men dere må også hjelpe oss med å se hvordan utøver vi det. Og så skal jeg ikke liksom undergrave det, for jeg har tenkt at det hjelper meg, det 25%-målet, så vi holder fast ved det. Og der peker du på det som hovedutfordringen vår. Vi har aldri nådd det, men vi nærmere nå enn noen gang.
Og jeg må si, det har aldri vært vanskeligere å nå det, fordi vi nå ikke bare har TV og radio. Vi har også skriftlig NRK.no. Det der den store utfordringen der. Men dette et krav som det har hatt I 49 år, og aldri klart. Hvordan det mulig at det så vanskelig? Nå har ikke jeg vært her I 79 år. Nei, det var bare 49. Kanskje, det kanskje bra. Nei, altså jeg vet, jeg kan ikke spekulere I det, men jeg har tenkt at søren, det skal vi få til nå. og så tenker jeg at det var noe bra I at det gikk litt dårligere I 17, for det vekket hele organisasjonen vår. Og så har Ragnhild og Ingvild og andre vært med på å vekke, og nå skal vi få det til. 24 bedre enn... noen gang, men jeg mener det grunn til å stille det spørsmålet ditt. Hvordan har det vært mulig? Men det har det. Og 24% det som NRK ender på I fjor, fortalte medietilsynet tidligere denne veka her. Så det jo veldig, veldig nært da, 1% ifra 25. Hvordan går det fram nå for at dette skal bli året det klarer da? For det har du lovet flere ganger der. Nei, vi har lagt en strategi for å nå det, og ja, som toppleder I NRK, så du kan ikke blande deg bort I alt mulig, ikke sant? Jeg jo men det at jeg etterlyser de analysene, får det på bordet I toppledelsen, hvordan står det til nå? Hvem som løser dette oppdraget? Og der jeg også litt opptatt av ikke liksom drepe folk for det ikke når målet, men å rose folk for det går riktig vei. Det tror jeg veldig viktig nå. NRK.no har forbedring, nå ser jeg litt på Ragnhild. Men å ha en 2-3 prosentpoeng forbedring hittil I år I forhold til I fjor, kommer ikke til å nå 25, men hvis de har en forbedring I år og neste år og året etter der, så kommer vi til å nå det. Så og det må være litt sånn, det må være noe lystbetont og fint I det. Og det vil jeg egentlig gi ros til målorganisasjonene for at de ser det. Og det til deg også. Lovende tale, som du mente. Ja, for det nettet som utfordringen, og du nevner Ragnhild Bjørge som språksjefen din, enn så lenge, dessverre må vi få lov å si. Men det bare så dere klar over å ikke forstå det som en unnskyldning, men vi har en hel bøtte med krav og hensyn som jeg ønsker å oppnå. Men jeg ønsker også å ha programledere med flerkulturell bakgrunn. Jeg ønsker også å ha geografisk, jeg ønsker å både ha kvinner og menn. Altså summen av dette skal vi klare, men det ligger en krevende oppgave og en stor ambisjon I å løse alt på en gang. Det tror jeg man skal være klar over. NRK veldig stor og veldig mye, og han skal ta hensyn til hele befolkningen. Og samisk får han jo også kjeft for at ikke han klarer å oppfylle godt nok. Så om NRK ender på 24% I år, skal vi ta av bøtten da, og så bare gi dem litt kake og si at det var tross alt ganske bra? Han har fått en med 24%. nei, men ja, jeg synes jo nettopp at NRK har så utrolig mange krav, og så tett på så mange av de kravene kjempeimponerende. Altså at de jobber bra, og spesielt når NRK-kravet har vært lenge, samisk har vært en stund, men når mangfoldskravet kommer på toppen av det, og likevel klarer å levere, altså medietilsynet har kommentarer på det, ganske mange av dem, men stort sett så synes jo medietilsynet at NRK gjør jobben sin. Og det utrolig at de klarer å liksom fange opp alle de tingene. Men det jeg har lyst til å si om det 25%-kravet, da kan vi selvsagt diskutere at det finnes ulike måter og at det kan oppnå det på. Men for målrørselo, og spesielt oss I kringkastringen, har det vært helt enormt viktig å ha det 25%-kravet og kunne diskutere som utgangspunkt fra. Og da tenker jeg at om en har nådd mål eller ikke, så har han liksom kunnet komme på kontoret til deg og forgjengene dine og si at dette må vi diskutere, hva kan vi gjøre? Og det har skapt en form for dialog som har vært utrolig nyttig for oss. Og det gjelder egentlig litt sånn der med om vi kan stille krav til nynorsk I avisen også. Altså når TV2 nå fikk løyve til å drive kommersiell allmennkringkasting for de neste 5 årene og får 135 millioner av staten, så det som faren min sier, altså staten tek og staten gjev. Og når staten kommer 135 millioner I året, så kan staten si det må bruke nynorske bokmål. Uten egentlig noen prosenttegn da, til TV2, men det gir på en måte en døråpner for oss til å komme til TV2 og så diskutere målspørsmål. Så en eller annen form for at
hvis en har lyst på statsstøtte for å finansiere driften, så må en nesten kunne forvente at staten kan finne på å stille krav som følger denne type støtte. I NRKs tilfelle så det jo, altså det får jo 5,5-6 milliarder, og da kommer jo tilsvarende mange krav. Så jeg tenker at en får mye penger for å nå de målene. Da. Ja. Men for kommersielle, såkalte kommersielle, som vi snakket om, selvstendige, at det ikke helt urimelig at det kommer, altså hvis den får støtte for staten, at det kommer et litt, at staten hinter litt om kanskje det var fint hvis, ja, det var litt nynorsk i hvert fall. Ja. Du da, Hanna Relling Berg i Sunnmørsposten, hvis du hadde fått et par milliarder, hvor mye nynorsk lover du da? Ja, Sunnmørsposten har veldig klare regler for bruken av nynorsk. Det går ikke på prosent, men vi sier at vi skal gi det respekt for leserne våre. Fra målet er at vi skriver nynorsk fra Nynorsk kommune, bokmål fra det sentrale Ålesund, og så står journalisterne selv fritt til å velge målform på kommentarer, reportasje, andre saker som omfatter flere kommuner. Og det er en litt annen innfallsvinkel til enn for eksempel Bergens Tidende. Og det er fordeler og ulempe med begge deler. Og det som vi ser, det er at mange journalister føler seg litt utrygge på å skrive nynorsk. Og spesielt når de som ikke er så trygge skriver nynorsk og får veldig mange tilbakemeldinger på det, så gir det enda mer usikre. Så det å skape trygghet, gjerne gjennom utvidet opplæring, og vise at nynorsk er et godt hverdagsspråk, det er veldig viktig for oss. Hva tilbakemeldinger får du fra leserne på den språkpolitikken? Den språkpolitikken har vi hatt i alle år, og vi får masse tilbakemeldinger på språk, fordi at språk er så tett knyttet til identitet. Vi får tilbakemeldinger når vi skriver bokmål. I dag har vi et intervju med Karsten Vårholm på bokmål. Det er ikke bra. Det skal være på nynorsk. Og omvendt, når vi skriver bokmål, eller når vi skriver nynorsk fra Ålesund, så får vi masse tilbakemeldinger på det. Men stort sett så går det veldig greit. Og det viktigste er at vi lager stoff som er så engasjerende at folk leser det og ikke tenker over hva målform det er på. Nei, jeg klager ikke på kravene til oss. Jeg mener at det er en veldig viktig forutsetning, og hvis vi i NRK ikke liker og elsker det oppdraget vi får, som vi får finansiert, så må vi holde på med noe annet, rett og slett. Så, men vi gjør jo ganske mye, og det er to praktikantordninger. Hvilke kull er det nå som vi er inne i? 30, og det er jo veldig hyggelig å høre. Jeg tenker at hvis vi har hatt en praktikantordning, og noen av de etter hvert, det er jo lov å skifte jobb i dette landet, at du nevner at du også har gått praktikantordningen i NRK, så og Nynorsk Mediesenter og sånn bidrar jo generelt, sånn at dette er jo også et eksempel som jeg tror både Hanna og jeg, nå sitter jo vi i styret i redaktørforeningen sammen nå, at mediene kan gjøre noe sammen da, også for å bli enda sterkere. Og praktikantordningen har nå vært i veldig mange år. Vi har ingen andre planer enn å videreføre den. Det er to sånne permanente praktikantordninger vi har, og det ene er for flerkulturelle, og det andre er i forhold til nynorsk. Det som er fint med begge de ordningene er jo at de får inn litt annen kompetanse inne i bransjen nå, fordi at disse praktikantene har ofte litt annen bakgrunn enn bare fra mediene. De har med seg en annen utdanning inn. I begge de ordningene er det. Sånn at det er litt sånn to fluer i et smekk, de ordningene.
Men den har du jo hatt i mange år, og så skal jeg ikke plage deg med den 25%, men det er noe tross alt et statlig krav som blir. Jo da, du skal plage meg med den, jeg tåler det. Jeg skal ikke lage dårlig stemning ja. Nå på tampen. Nei, men hva andre konkrete ting kan en gjøre da, sånn at en kan si at nå har vi faktisk kommet dit vi skal, nå går disse tingene på skinnet? Nej, men det dit kommer vi nok aldri, at vi liksom ser at nå kan vi slappe av. Jeg tror vi må jobbe og ha ambisjoner på vegne av norsk språk kontinuerlig, også den dagen vi har nådd akkurat de 25%. Hvis vi slutter ambisjoner da, så går det jo gæren veien. Men vi har jo gjort en del ting, blant annet så har det vært mye, veldig mye oppfordringer, blant, for vi vet at det en del såkalt sovende nynorskbrukere, og at det et lederansvar for å både etterspørre det og oppmuntre det og få folk som kan skrive bruke nynorsk, bruke det. Og så det en generell utvikling i NRK. Før så hadde vi altså ikke noe galt med Migrapolis, husker du det programmet? Ikke et vondt ord om det, men det var jo ikke særlig effektivt etter hvert i forhold til å, hvis vi skal løse mangfoldsoppdrag, så gjør ikke det en halvtime hver torsdag fra 10 til 10:30. Altså du må vise det mangfoldet i ditt øvrige tilbud hele tiden, og sånn må vi også gjøre med nynorsken, og vi hadde en samtale i dag, og du sier det viktige jo å få nynorskbruken inn på alle arenaer, alle sjangre, du var innom det også. Så jeg tror vi må tenke sånn overordnet på det, og det en av tingene. Det andre at vi måler det hyppigere og mer effektivt og etterspør. Sånn at jeg tror vi skal... så har vi gjort noe også med teksting. Vi har hatt 2, 3, 4 helt sånn konkrete tiltak. Ja. Men når det snakker med andre redaktørkollegaer, er dette her ting som er viktig for avisredaktører? Snakker en der om sovende nynorskbrukere eller andre måter? Altså, oppfatter en nynorsk som en viktig ting da, å få mer av i norske aviser? Summersposten eier 9 lokalaviser som alle nesten samtlige kun skriver nynorsk. Så det innenfor det miljøet så er det så selvsagt at vi passer på at vi har nynorsk når det er sånn tekst som skal når vi lanserer nye tjenester for eksempel passer på at det er på nynorsk i og med at veldig mye rundt oss er på bokmål så det er noe som vi er opptatt av Du vil si noe. Jeg skal bare si at da du sier om å sende signal til journalisterne sine om at det er veldig bra hvis du skriver nynorsk, er nesten gjennomgående for nynorsk i media, tenker jeg. At om det meddelte i fjor høst ut altså, kringkastingsprisen til Elikar Gjengedal i TV2, da var det redaksjonssjef som holdt igjen prisutdelingen til leiermøtet i TV2 kom ut av det lunsj. For hun ville så gjerne at leiergruppen i TV2 skulle skjønne hvor viktig språk var for TV2 som sitt image. Og dette er det verbale nynorsken. Fordi på en tidspunkt så hun har sett tendenser til at leiringen i TV2 ikke har skjønt hvor viktig den vestlandsidentiteten i TV2 er. Da. Og det gjelder på en måte de avisene som nå har åpnet så vidt opp for nynorsk også, som Aftenposten og VG, der sjefredaktøren sier til journalisterne sine bruk igjen nynorsk hvis det passer eller hvis det høver. Og det er det som Kjersti forteller litt om i Bergenstiden, på en måte at det liksom det, ting mjuker seg opp, og du får et signal som ung nynorsk journalist, superbra. Og det er så utrolig viktig at redaktører sier til de nye journalisterne, nye tilsette, både i papir og på nett, at det er ok. Vil du tenke? Ja, det er helt klart. Jeg hadde bare tenkt på noe når det var sagt, det med å omsette, det er noe som vi vanligvis ikke gjør. Men jeg husker en gang vi hadde en sommervikar som kom tilbake igjen og hadde intervjuet og skrevet intervju med han Ottar Grepstad her på bokmål. Det ble omsatt. Og det er også når vi intervjuer folk og har portrettintervju at det viktige der er intervjuobjektet. Og da er språket så avgjørende også for hvordan vi skal formidle det videre. Så bevissthet, ja, både blant redaktører og journalister, og jeg gleder meg over å merke at det
når vi nu får nye journalister som veldig bevisst på å skrive nynorsk, og gjerne også vil skrive nynorsk fra Ålesund, altså i og med at vi har de språkreglene vi har, jeg synes det kjempeflott at vi blir utfordret på det, og så har vi forløpig den regelen fortsatt. For å, men det også for å sikre at noen må skrive nynorsk og ikke bare går over på bokmål. Da tida vår ute, så Kjartan Helve, Hanna Rellingberg og Tor Gjermund Eriksen, takk for at du deltok, og nytt festspillene vi gjør. Takk til alle. Takk.